Gabrielle, jeg har fransk 2 nå. Men jeg lurer på, hvorfor burde jeg fortsette å ta for eksempel fransk 3 neste år? Fordi når du har den grunnleggende kunnskapen som du får fra nivå 2 i fremspråk, hvis du har liksom et godt grunnlag der, så kan det å gå videre med fordypning, det gir deg jo for det første en mye bedre kunnskap i språket. Sant? Du kommer til å dominere språket mye bedre. Og så får du jo en mye større kunnskap om språkområdet, aktualitet og historie og så videre. Så hvis du i utgangspunktet er interessert da, i den franskspråklige verden og fransk språk, så er det jo en måte å fordype seg der. I tillegg til det så får du jo som sagt en såpass god kunnskap til språket at du kan faktisk ta et studie i et spanskspråklig, eller franskspråklig, eller tyskspråklig sted. Mm. For eksempel. Ja, biologi, eller andre språk. Har dere helt vanlig klasseromsundervisning, sånn som vi har nå? Nei, det har vi ikke. Grunnen til det at det så få i Østfold, det litt sånn crème de la crème i fremspråkene, som velger det, fordypning. Så vi har et opplegg som nytt fra neste skoleår, hvor vi har online undervisning med meg i spansk, Annelise Tittelstad i fransk og Sigrid Hermansen i tysk. Hvor vi har undervisninga via real-time, nettbasert, utenfor skoletid. Det 2 timer i uka med det, hvor vi da sitter i et virtuelt klasserom, og så det 3 timer hvor vi jobber med skriftlig arbeid. Mm. Hvilke, det noen spesielle muligheter man får videre i livet av å studere videre fra smak? Du får, ja, en viktig ting i det her at det en obligatorisk reise i løpet av skoleåret. Så du reiser da til Frankrike med fransk, til Wien, altså Østerrike med tysken, og til Spania, Granada, med spansken. Bare den reisen gir deg jo en veldig stor fordel, da, ikke sant? For da lever du i familie, du går opp skole der nede, så du får en helt annen kontakt med språkområdet og språket. I tillegg til den liksom helt sånn faglige biten, så får du et ekstra poeng, på samme måte som du får med realfag. Det jo fordi at myndighetene anser det som viktig, at folk har kunnskap, at man kan mer enn bare engelsk. Sant? Norge har jo viktige forretningsforbindelser og utenfor engelskspråklige områder, ikke sant? I tillegg til så får du muligheten til da, som sagt, å studere på språkområdet ved anerkjente studiesteder, ikke sant? Så for eksempel da, medisin i Valencia, eller andre ting. Kjempebra. Ja.